Hei, jeg heter Janne Dale Hauger, og jeg jobber i Blå Kors med blant annet å følge opp menigheter. Og det er to ord jeg har lyst til å dele med deg i dag. Det første ordet er takk. Selv om man kanskje ikke tenker over det til daglig, så driver menigheter i Norge med utrolig mye godt og viktig rusforebyggende arbeid. Blant annet gjennom å være trygge voksenpersoner, skape trygge og inkluderende miljøer, så gjør dere en kjempeforskjell for tusenvis av barn og unge hver eneste dag. Så takk. Det andre ordet jeg har lyst til å dele med deg, det er velkommen. Velkommen til å bruke våre tjenester og ressurser. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg pleide å tenke at Blå Kors først og fremst var behandling for rusavhengige. Og det er helt riktig, det er det, men det er så mye mer i tillegg. Og det håper jeg du har lyst til å være med og oppdage. Klikk deg inn på blåkors.no/menighet og finn ut hva vi kan tilby din menighet.